skal vi spare for Frozen versjonen igjen. Men jeg endrer på en glitchen, så jeg får på sånn. Oi. Ja. Det er sånn som skjer hvis du går inn glitchen da, men jeg forstår ingenting som ødre. Men jeg har funnet hvor glitchen er. Og så kanskje jeg tre, og så selv da. Og begynte å filme inn videoen her med en gang de andre videoene har klart ut. Nå så bare passe på å kjøre på det. Her da. Jeg sa glitch. Se på spina. Oppi 335, men det kan ikke. Oi, yes, husk på den her. Det er ganske artig å kjøre alt da. Ta det! Åh, jeg skulle gått ultimate. Det er ganske artig å kjøre full fart. Så den jo kan boja! Oi, faen. Ok, så må vi gå. Selv smake. La oss se. Trevende på det? Hæ? Ja. Ja. Så jeg skulle nå da, det er å faen, så glemte jeg. Det var å kjøpe en, nå skal vi vise hvor bilen er med, så My Cars, kanskje? Skal jeg S2? Jeg tror jeg skal ha. Den har ikke den, ja. Wrong worst. Jeg vil bare ha... Hva skulle jeg hen? Ja, det var Lamborghini. Lamborghini, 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 Lamborghini. Lamborghini, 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 der da. Så jeg skal... Jeg skal kjøpe alle Lamborghini. For jeg elsker Lamborghini. Lamborghini! Jeg har funnet dette. Røde. Nei, vet du hva? Nei, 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 nei. Lamborghini er gul.
skal få være gul og... Ser da. Gublin! Ha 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 ha! Ha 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 ha! Ah, godt å være. Jeg skal vise dere... Jeg skal vise dere ingenting selv. Brød. Se på der. Det snør! Det snør! Bare det dumme, at jeg måker henne i dritten der litt. Snøen henger. Så, ja. Jeg får noe stå her nå. Jeg får kjøpe alle Lamborghini. Ole Lamborghinis. Så, fortsetter til Lamborghini. Den. Ha, de er gamle. Nei, det er ikke. Så trøtt om den. Jeg må huske å kjøpe absolutt alle Lamborghini. Because I'm a Lamborghini lover. Dere i dag. Skriv kommentarene. Vær snill. Vær snill og like din video her. Neste video skal vi se om vi får til. Nei, neste video tror jeg skal spørre noe annet. Men vi får noe å se da. En bil han kjøp, det er ikke noe. Bo-bo! Motherfucker base. Jeg tenkte å kjøpe alle bilene på rødt enn vennene som legger til meg. At han ikke bare støvende klegg, jeg har ikke tatt opp skruen min. Han legger til meg at vi fikk en hemmelig bil, men det skal sjekke ut. Sjekk om den ligger ikke. Da. To minutter. Ja. Jeg jobber med tregbiler. Jeg bruker en skole som er kjapt. Herregud. Så er det enda en video her nå. Så, sorry for det. Så kanskje 50 minutter. Ikke annet 10 minutter, herregud. Men... Vi ses neste video. Neste video skal være Forza 16. Ha det!